Og da er jeg hos Nav sine websider. Kan vel se linken her oppe. De har en sånn Det er helt åpenbart veldig vanlig å anonymt kontakte de med bekymringsmeldinger. Da. Noe som jeg selv har opplevd. Skal vi se. Jeg vil tipse Nav om trygdesvindel. Det har kommet for mitt øre at Gro Harlem Brundtland hever trygd samtidig som hun fakturerer flere hundretusener av kroner per time for å holde foredrag. Jeg mener at dette er brudd på samtlige norske trygdelover og ønsker derfor å uttrykke min bekymring for at Nav Norge tillater og opprettholder et slikt trygdesvindelregime. Vennlig hilsen Thomas Hansen. Skal vi se send. Takk for tilbakemeldingen din. Du vil få et svar per e-post i løpet av 2 virkedager. Det er jo hyggelig av de, da. Jeg er ikke helt sikker på hvor Nav sin anonyme bekymringsmeldingsknapp er egentlig, da. Så jeg måtte jo gå på kontakt Nav, klage, ris og ros, da. Men jeg tror de har en bekymringsmeldingsknapp, da. For at jeg selv opplevde at folk har anonymt kontakta Nav. Og fortalt de om meg, da.